Bruk helst søte norske jordbær når du tilbereder denne herlige desserten. Til denne retten trenger du jordbær, balsamico-sirup, rosépepper, rømme og melis. Del jordbærene I skiver. Og fordel dem utover på tallerkener. Ringle over balsamico-sirup. Og dryss på rosépepper. Pisk rømme og melis til en luftig konsistens. Dypp en spiseskje I varmt vann. Og lag et egg av rømmekremen. Legg kremen oppå jordbærene. Server! Oppskriften finner du på coop.no. Lykke til!